flyttet til en stor og stygg, heslig by, vet du. Det er Oslo. Det var nødvendig å flytte fra Trondheim, fordi at Trondheim er for liten. Det er på en måte en slags, eller jeg opplever det sånn, at det ble for lite miljø for oss. Det var et sted på Trondheim som en landsby, omtrent, fordi at du møter de samme folkene hele tiden, og det er veldig lett å stange ned. Her i Oslo er byen stor nok til å stikke seg bort uten at du trenger å bli gjenkjent overalt. Her skjer alt fort. Det er det jeg liker. Pluss at du kan stikke deg bort, det er veldig viktig. Lykken er tremannstelt og trives. Vi har fremst med bare to i. Lykken er pengeboken. Som ikke er din. Som er min. Jo. Lykken er. Hvordan var det? En leialt på taket med en. Hvordan er lykken? Ja, altid. Lykken er. Lykken her, altså. Her er lykken. Det er en garderobe på en gubbsal. Røkker du ikke, røkker du ikke vin her. Han kjærlighet. Lykken her. Å være i studio, det er jævlig slitsomt. Men det er også, det er da du jobber ganske intens, altså, døgnet rundt. Jeg er helt på studio nå, så det var så mye konsekvent om natta, da drømte jeg om svære cymbaler som jeg slo med puta på veggen av kjæresten min, altså, for jeg drømte om svære cymbaler som lå over meg, en slags mareritt. Så det er full konst døgnet rundt, vet du. Det er liksom bare prikken over i'en er vokalarbeidet, for at når tromma og bass er lagt, vi jobber jo sånn steg for steg, først tromma, så bass, gitar, keyboard, perk, så sang til slutt. Og sangen blir lagt stort sett siste uka, eller under nedmiksingen. Så vi hadde brukt noe særlig tid på sang, det blir bare liksom gjort en ting. Når det er i studio, å spille inn plate når du jobber, så det er en konsentrasjon som er på de 14 dagene som min jobb da, som trommeslager, skal gjøres først. Det er så mye konsentrasjon. Hvis jeg hadde en stret jobb, så tror jeg det kunne jeg brukt hele året i sammenligning på de 14 dagene. Og det skal virke, og ikke noe skal være feil, og herre blir det, vet du, for resten av livet. Dermed bare skal. Vi har ikke tid, så mye tid til sang, for vi tror bestandig vi har så god tid. Sett av opp til 2 måneder til en LP. Veldig mye, synes vi. Men det blir bestandig forbannet rush på slutten, og det er sangen som er til slutt. Og det blir mer prioritert og gjort igjen feil. Det er helt greit, da. Det er tull å bruke masse tid på sang. For det går så fort og greit likevel. Du holder på å tære og tære etter, du holder på å tulle at den er det, du sparker med slagverk, og da er det jævlig bra å ha resten av bandet rundt seg til sammen, og når det er tromma og kom som skal inn, og kom igjen, det er jævlig viktig, og da får du filmen og spill i band, da. Du får støtte av alle rundt deg, vet du. Det er da du får sånn lagfølelse. Det er som å spille fotball, altså.
turné er slitsomt, men det er artig. Du legger oss rundt fire og står opp rundt tolv. Rocken roll kontra. Og det gleder vi oss til. Men det er lenge siden siste. Og det er det en leder på. For eksempel en sykdom, hvis du blir syk under turné, kroppen eller syken vil ikke ha det, så du blir aldri syk på turné. Du kan gå i to måneder i strekk, så du blir syk før du er ferdig, for at mentale hjernen sier at du har tida til det her. Du er helt på 100 da, du skal på scenen hver dag i tre måneder, så skal du på scenen, da må du syke deg hver dag, for at du synes det er artig. Den dagen jeg sitter bak tromsettet og ikke synes det er artig, da slutter jeg å tære meg jobb på et hotell og spille i sånn taffelband, altså. Jeg har fått den jobben jeg har drømt om. Fordi at jeg ser ikke på det som en straight jobb, for at vi er mer herrer. Vi kan bestemme over det vi holder på med. Vi kan styre utviklingen i det. Jeg synes jeg det er en jobb, men en fin jobb. Å turnere og spille et band og sånn jobb, men den jobben helt annet forstand. Det er din greie. Det er du som... Det er ditt opplegg. Det er ingen som styrer deg. Det er du som bestemmer om hvor du skal spille. Og når du er på turné, så er det kun det, og da må du konsekvent på det. Og det er ti gutter, det er fotballaget som er på turné. Altså. Det er vi mot resten av verden. Vi er ti mann mot resten av verden. Det er liksom en intern klikk som går på tur. Det trengs at vi er såpass intern, for at det fungerer som en slags terapi for oss. At vi har masse interne vitser og sånne ting. For at man får masse oppmerksomhet som både er positivt og falskt. Og når vi er sammen 10 stykker, så hvis det er noen som prøver seg å bli høy på pæra, så blir jeg fort jekka ned, for å si det sånn. Så jeg klarer å holde beina på bakken på den måten. Det er en slags jungel du drar ut i, det er et annet liv.